Aşağıda fokus ve komple ny video på kanalen. I dagens video så har vi noen stream highlights igjen. Hvis du har allerede gjerne like og abonner på kanalen, du får 3 sekunder på deg. Jeg tenker å starte en karrieremodus. Så skriv i kommentarfeltet om du ønsker spillerkarriere eller managerkarriere. Da har vi gjort 1 av 3 88 pluss mid World Cup prima icon. Skal vi få noe bra her? Okay. 3, 2, 1. Vent, er det Ungarn? Ok, vent. La oss ta de som er søppel først da. Nei, tenk deg Eusebio! Første spilleren, 1, 2, 3, Ok. Ja, vi forventet da at det skulle være bæsj, ikke sant? Neste. Tenk deg Eusebio! Hvem kan siste være? Det er mitt Puskas, ikke sant? Det der er mitt Puskas. Fy faen! Det her var verdt det! Det her var så verdt det. Du kom 4-0. Men det kom ingen her. Pessina, æsj, Pessina hadde ass kort, ass. Han fikk 2. Pfizer, Forster. Guendouzi. Guendouzi fikk et bra kort, ass. Merle fikk et ganske midt kort, ass. Nei, det var ganske ass i min release, ass. Bamba. 5-star skills. Interessant. Outside of the footshot trait og flare trait. Daily login, selvfølgelig. Jeg holder på å se, bro. Vi kan ta Lukas Mora. Bak med 2 spiller på 85 pluss. Please. Selvfølgelig. Jep. 85 ganger 10 fra vår broder, faren din. Den ditt. Walkout. Serbia, det er Milinkovic. Den var ikke dårlig faktisk. Send it! Man of the match, Bruno Fernandes. Ikke Bruno Fernandes, Pedro Goncalves. Vet du hva? Dette er en bra pakke, ass. Tulling! Det trodde ikke jeg skulle ta igjen. Når du er klar, er vi klar. Ok, jeg tror alle tre er World Cup Heroes da. Vi kan starte med det mest åpenbare. Det var Park Ji-sung. Det her er alle veierne. Eller ikke. Det må jo være pappa. Herregud, det her var jo katastrofe. Åpne 3, 2, 1. Gobu? Den er ikke så dårlig. Sist, men ikke minst, vi alle visste hvem det var, men... Jep. Dubski. 8,1% for å få en bra spiller. Let's get it. Inneholder en mitt icon også. Få 2500 FIFA points. Icon! Portugal! Det er Figo! Hvor er Run the Foot Market? Wow, det der var en... La oss se om det her er en OK pakke. Det her, du ble ranet. Dønn seriøst, du ble ranet. Run it back, Turbo! Se, jeg må fikse hvordan man dekker hele dritten, bror. Da kan vi gjøre et sånt her allerede, da. 1, 2, 3. Nei, den andre kan være... Det kan ikke være Joe Cole, kan det? Det kan være Ledley King, kan det ikke? Og så andre er Carvalho, ikke sant? 3, 2, 1. 20 ganger 82. Kan jeg få en Foot Birthday-spiller? Inform Walkout. Sabali. Ikke gærlig. Jeg forventet ikke så bra da, skal jeg være ærlig. Slutt før jeg blir banned. Slutt. Det er noe av det sykeste jeg har sett en person gjøre, ass. Har jeg 8, bro? Hvor er det dere ser 88? Walkout? Hvem bryr seg om han her? I hvert fall det er coins tilbake. Bra pace? Hvem kan det her være? Aner ikke. Det er derfor jeg ikke aner, for det var en forferdelig spiller. Ok, neste spiller. Bra pace. Oh my days. Vær så snill, siste må redde oss. Sitter jeg kampen i for champs? Jeg har nådd målet mitt om 9 seire. La oss se om jeg klarer å få 11. Dette er ukas lag. Da hopper vi inn i de siste 3 kampene. Og vi møter Catamarca FC, Ederson, Walker, Ramos, Stones, Mendes, Rivaldo, Fabian, Jardinho, Alvarez, Mbappe. Jeg har ikke møtt Alvarez en eneste gang i hele år. Jeg rekker ikke. Jævla Mbappe, mann. Dere ser, jeg leser det der så tydelig. Fy faen, ass. Jeg rekker ikke Upamecano.
Voilà, det er jo det sykeste jeg har sett, ass, bro. Det er sykeste jeg har sett. Der, ja. Nå har vi fått litt mer avstand. Sett da! Yes, Eusebio! Faen, det er på tide at du klarte å komme deg unna der, ass. Bang! Åh, Eusebio! Så jævla god, Eusebio. Jeg er så jævla god. Faen, ass. Ikke kontringen. Og så har vi kontringen! Yes! Yes! Selvfølgelig er det The Pai som kommer og avgjør det hele. Yes! Se på gutta feire. Se på gutta feire. Det er det vi sier. Det er det vi gjør. J5! Al-Jaber! Yes! På debuten sin! Too easy. I make it look easy. Way too easy. De har Dudek, Trent, Gomez, Konate, Robertson, Diaz, Oxley, Gerrard, Salah, Barnes, Nunez. Så dette er en LFC-supporter. Never mind. De klarer å dele. De klarer å dele. Yes, sir. Nei, vi kan ikke gi opp nå. 7-0 er det vi ønsker. 7-0. We want seven. Nei. Jeg kan ikke ta på mot det der. Opp. Men hvorfor? Bror, hvorfor bytter du den tidlig? Åh, tulling! Det er så flaks. Hva er det? Gå med stream med det. Uff, skal jeg bend it like Beckham? Bend it like Beckham! Boom! Bend it like Beckham! Selvfølgelig, I gotta bend it like Beckham. Det ble for lett, ass. Det ble for lett. Tusen takk. Snakkes. Bra touch. Og så inn i lengste. Nei, nærmeste. Ja, GG's. Eusebio. Da tror jeg bare gir bort den siste kampen. Og så går vi rett over til rewards. Jeg bryr meg ikke om hva du har. Skal du gi meg free win? Nei. Da kan du få seieren da. Bang! Vær så god. Kanskje Ronaldo? Får vi han? Nei. Kanskje jeg har glemt noen andre fra Team of the Week? Tror ikke det, though. Jeg tror ikke det. Jeg kunne ha tatt Chilwell, men jeg har informed Chilwell, så det går bra. Åh, det her er selv. Hvilket lag er det her? New Zealand. Phoenix. Ja, ok. Så har vi 1 av 2 sjeldne spillere på 84+. Neste, så får vi Phil Foden, ja. Vi kan starte med Premium Team of the Week pakka. Ærlig, jeg synes det her har blitt den verste pakka om dagen. Høyreving. I det jeg sier det, så får vi plutselig en jævlig god spiller. Hvor mye går han for? 40k, vet du hva? Ikke dumt, ass. Ingen walkout. Da kan vi bare skippe den. Vi får Vardy, og det er alt. Ok, neste. Ultimate pakka. Skal vi få noe bra herfra? Vær så snill. Birthday! Italia? Pessima? Pessina er det ikke. Ah, nei. Jeg fikk en fett birthday. Er det 5-star skills eller 5-star weak fit? 5-star skills eller 5-star... 5-star skills!